Riktig god kveld og velkommen til nyhetene. Her er hovedsakene. Marerittsesongen endte i tårer og sinne for Brann-fansen. Mjøndalen er klare for Tippeligaen. Etter 28 år på øverste nivå så blir det første divisjonsfotball i Bergen neste år. Ja, vi må begynne med sport i dag, for 2014 går inn i Brannhistorien som et beksvart kapittel, og det ble ferdigskrevet på Nedre Eiker i kveld. Marerittet blir til virkelighet for Brann-supporterne. Så satte sin lit at disse skulle klare å friskmelde et Bergen med nedrykksangst. Men Mjøndalen vet å finne sprekkene i Brannrekkene. Vertenes dødballer skaper enorme problemer for Brann. For store i det 27. minuttet. Og der skårer han! Der kom det! Er fantastisk, og det er toppskåreren selvfølgelig! Hvem andre toppskåreren er som skårer toppmål? Sanel Kapitsic for Mjøndalen! Med 1-1 i Bergen ser det nå enda mørkere ut for Brann. Markus Pedersen klarer ikke å utligne Mjøndalens forsprang like før pause. Markus Pedersen! En kjempemulighet! I stedet rakner det helt for bergenserne midtveis i andre omgang. Da mot de Diomande på raid. Her må det kunne skje noe. Han skyter! Og det er mål! Det er mål igjen til Mjøndalen! Og bare halvannet minutt senere. Får det innlegget. Kapitsic igjen! Og bare kjørt. Det er 3-0! Rikard Norling! Ikke alle de tilreisende tar fallitten med samme fatning som Brann-treneren. Etter 28 sesonger på øverste nivå rykker Brann ned. Med 4-1 sammenlagt kan Mjøndalen feire gjensyn med Tippeligaen. Reporter Chris Ronald, du er på puben i Bergen. Hvor mange Brann-fans har sett kampen? Hvordan er stemningen der nå? Nei, for de som har tatt turen hit på fotballpuben i Bergen, så var det selvfølgelig ikke slik som dette det skulle gå. 29 år etter forrige gang så har Mjøndalen igjen klart å skyve Brann ned en divisjon. Rune og Eivind André er to av de som tar dette spesielt tungt. Og Rune, klarer du å sette ord på følelsene som går gjennom kroppen din nå? Nei, det er helt forferdelig. Det er rett og slett utrolig at dette kan skje. Når du ser da Mjøndal som en liten klubb i forhold til Brann, og de regelrett skulle tro at det var Mjøndal som kom fra Eliteserien. Eivind André, nå rykker Brann ned. Hva skjer med klubben, og ikke minst med byen Bergen, da? Tungt å si, men engasjementet vil jo alltid være der. Det ser du jo. Men det blir tung dag. Takk, Chris Ronald og Ronny Beiralsnes. Du har fulgt drama sammen med to andre Brann-supportere. Ja, og jeg kan vel ikke si at stemningen har vært like god hele tiden, for denne blå-gule alliansen er begge glad i de med røde drakter fra Bergen. Knut Arild Hareide, det begynte så bra, og så rakna det. Hva slags følelsesmessig prosess gikk du gjennom i løpet av denne kampen? Det begynte, som du sa, ganske godt. Brann var det beste laget i begynnelsen, og da var vi ganske optimistiske. Men det har bare blitt verre og verre utover kvelden, så vi er veldig skuffet nå. Samtidig så må vi få lov til å gratulere Mjøndalen. Det at et sånt lag kommer til Eliteserien er flott, men vi hadde jo ikke ønsket at det skulle gå utover Brann da. Så det er stor skuffelse akkurat nå. Som bergenser så kjenner du jo godt til den bergenske stoltheten. Hva gjør dette med dem? Ja, det er mange som kommer til å være trist i Bergen, og det er selvfølgelig en opplevelse av ja, en virkelig såret stolthet i dag. Så må vi bare innrømme at vi må spille bedre fotball enn det vi gjorde i kveld. Selv om jeg synes denne kampen var bedre enn kampen på søndag, så er det sånn at Mjøndalen var bedre i dag. Og da er det de som fortjener å fortsette. Men jeg hadde selvfølgelig ønsket at Brann hadde fortsatt å være i Eliteserien. Det er der Brann skal være, helst på toppen i Eliteserien. Ja, glede andre steder, men ikke akkurat det her. Men Marek Live går videre tross alt. Det blir alt om fotballdrama i sporten senere i sendingen. Ja,
ikke fullt så hyggelig stemning her i Bergen i kveld. Nei, vi så jo hvor leise Brann-fansen var. I sporten skal vi til Mjøndalen, og der er det litt bedre stemning. 22 års ventetid er over. Mjøndalen sendt Brann-fansen hjem oppløst i tårer. Feiringen er i full gang på Nedre Eiker. Avskrevet Arsenal. Siste 19 minutter. Dere har vært fantastiske hele år. Dette her, gutter, er opp til oss til oss. Velkommen til sportsnyheteren. Vi starter altså med de store kontrastene i Nedre Eiker. Mens Branns katastrofesesong endt med tårer, er det nå full fest i Mjøndalen, som neste år igjen blir å se i Tippeligaen. Dette er bare starten på en ellevill opprykksfest. På tredje kvalitetsforsøk lykkes endelig Mjøndalen med å ta seg tilbake til Tippeligaen. Og det er fullt fortjent. Vartnes dødballer skaper enorme problemer for Brann. For store i det 27. minuttet. Gjestene må score etter bare 1-1 på hjemmebane, for Markus Pedersen vil for mye kontrakt også bety millionbonus. Den utbetalingen slipper Brann, for i midten av andre omgang avgjør Mjøndalen. Vamoti Diomande øker, og bare halvannet minutt senere. Får det innlegget. Kapitsis igjen! Og bare kjørt. Det er 3-0! Rikard Norling! Ikke alle de tilreisende tar fallitten med samme fatning som Brann-treneren. Mens Brann-supporterne blamerer seg, kan de brunkledde feire. 3-0 og 4-1 sammenlagt. Velkommen tilbake, Mjøndalen. Nei, det er fantastisk. Jeg vet ikke, hva jeg skal si. Vi hadde troen på det allerede fra start av. Vi visste godt, vi var et bra lag. Og Brann, det var noen, der godt kunne slås. Efter den første kamp 1-1, så fikk vi enda mer tro på det. Og så er det helt fantastisk. Vi vinner 3-0 i dag. Fantastisk. En drøm? Ja. Virkelighet? Ja, det er... Det er ikke så mange år siden jeg kom hit i tredje divisjon, og nå er vi faktisk i Tippeligaen. Vi var kry over at når vi rykket opp i andre, så var vi på tekst-TV. Det var det store, og nå er vi helt der oppe. Det føles veldig bra. Det er bra at du kommer opp i Tippeligaen. Det er helt uvirkelig. Det er helt toppers. Tipp topp. Det letteste man kan tykke er å ta ansvar, og så bare forsvinne på første beste... Men jeg kjenner at jeg er tross alt redo å stå for det jeg har gjort. Og om det er så at klubben som hele tykker at det er lempelig at jeg fortsetter, så er jeg redo å ta det ansvaret. Totalt oppskraping fra styret til topp for Roald Hansen. Trenere, men ingen stod ikke en meter på at styret klarer å evaluere dette helt tatt. Alle bør stille seg til disposisjon. Ja, reporter Helene Husvik, hvordan tar Brann-spillerne det her? De tar det selvfølgelig veldig, veldig tungt. Vi kan høre med Erik Huseklepp. Hvordan har du det akkurat nå? Nei, det er forferdelig. Det går ikke an å si noe annet enn beklager. Vi har ikke klart det. Vi trodde vi skulle klare det. Trodde dere det helt til dere kom i kvalik også? Ja, vi har troen hele veien. Vi har aldri mistet troen. Og når vi kom til kvalik, så hadde vi fått en unik mulighet. Men den klarte ikke vi å ta vare på. Og Mjøndal var bedre enn oss i to kamper. Med øvingen av denne kampen her, hvordan er det mulig at Brann, at det har gått slik med Brann? Nei, vi har vært dårlige. Vi har ligget i bunn hele år. Vi har ikke fått ting til. Vi har ikke vært dyktige nok. Hverken foran eget mål og foran motstanders mål. Det er så enkelt som det. Hva har du å si til supporterne? Ja, jeg beklager til alle Brann-fans. Det er jo beste fansen i Norge, så vi skal gjøre alt vi kan for å komme rett opp igjen. Da ønsker vi lykke til med det neste sesong. Det var altså Erik Huseklepp. Jeg kan love deg at resten er like det på. Takk skal du ha, Helene. Vi skal videre til mest til. Nå får du Farmen her på kanalen. Vi avslutter denne sendingen med å gratulere Mjøndalen med Tippeliga-kontrakt. Jubelen vil ingen henne ta, og champagne får bein å gå på i kveld.
Politiet måtte beskytte Brann-trener Norling. Fansen var rasende etter tapet i Mjøndalen. Opp mot siste døgn. God kveld og velkommen til Kveldsnytt. Og vi begynner med sport og sterke reaksjoner etter at Brann nå rykker ned. Ja, politiet måtte altså skille Brann-tilhengere fra trener Richard Norling etter at laget tapte for Mjøndalen i kveld og dermed rykker ned. Neste år er første gang siden 1986 at Bergensklubben ikke får spille i den øverste fotballserien. Det ble ampert da Brann-trener Richard Norling ville unnskylde seg til fansen etter nedrykket var et faktum i kveld. Jag förstår också att det är mycket aggression och eller frustration. Är du bekymrad för är du inte bekymrad för att möta den frustrationen? Jag ser passionen i hela ansiktet på dem och det är det jag ser och det är det jag någonstans också måste stå till svars för. Frustrationen bland fansen blev större och större efter vart som målen rant in. Mjøndalen feide Brann av banen og sendte bergenserne ned etter 28 strake sesonger i Eliteserien. Bluss ble kastet på banen, og skjellsordene hagla mot Brannlaget i andre omgang. Vi er ekstremt lei oss og beklager til alle som har et Brannhjerte, og vi er veldig, veldig lei oss. Det er fullt forståelig at alle mulige uttrykk kommer på en måte. Det er synd, og det er klart det blir kastet inn diverse ting, men jeg tror ikke... Jeg tror ikke noen av oss spillere er rettet å peke noen finger på det i dag. Vi får bare beklage overfor fansen at vi ikke klarte å dra det her i land. Publikum ble stående igjen etter kampen for å hylle sine helter. Det ble en magisk fotballkveld i Mjøndalen. Vi er Mjøndalen! For meg betyr det jo at altså, det er jo sånne ting man spiller fotball for. De minnene der, og jeg har vært med å rykke opp fra tredje til andre, andre til første, og nå første til tippeligaen med Mjøndalen. Og det kommer jeg alltid til å huske. De har rykket opp til Eliteserien, men det er likevel en viss nøkternhet å spore. Vi skal kose oss i kveld sammen, og, så, for det, vi tar det litt som det kommer. Jeg har ikke noe champagne på lager, hvis det er det, men det kan hende noen andre her. Vi reiser til Amsterdam i morgen på avslutningstur. Så jeg tror det skal bli en ålreit stemning på det flyet ned. Så jeg får allerede nå bare advare dere som skal flye 12.55 til Amsterdam. Det kan bli noe støy. Beklager på forhånd. Og det blir mer sport senere i denne sendingen. I den islam 95 mennesker blir drept i bombene. At det blir nesten umulig, så vi liker å slå underfra. Så skal vi holde på litt i fred og ro her i Mjøndalen utover vinteren, og så skal vi se om vi kan overraske noen når serien begynner. Det har vært en eventyrlig reise denne sesongen. Hvordan kan du beskrive den? Ja, vi har vært gode de siste tre årene. Tredje året med kvalik, og i år så fikk vi tredjeplassen som ga oss to hjemmekamper i innledende kvalikrunder. Pluss nå Brann som ga oss enorm oppmerksomhet og inntekter. Så, og vi møtte et Brannlag som var litt shaky, og vi visste vi kunne ta dem. Og fikk den trua inn i guttene. Og vi beviste det gjennom en god bortekamp i Bergen, og fullførte bragden, får jeg si, i går, hvor vi viste oss som et egentlig bedre lag enn Brann, så utrolig tilfredsstillende det, altså. Nå begynner håret å bli kort bak her. Ja, det går sin gang, dette. Jeg har ikke så mye jeg skulle sagt. Det er ikke vondt. Overhovedet ikke. Dette blir bra. Yes. Vegard Hansen skal fortsette å klippes her. Vi må runde akkurat nå, men du kan fortsette å følge håret til Vegard på tv2.no sport, så får du se hvordan resultatet blir til slutt. Ja, vi gleder oss. Tusen takk til deg, Kristina og Paulos. En helt annen stemning hos Brann-supporterne i dag. Umiddelbart etter 0-3-tap i går gikk de tilreisende Brann-supporternes skuffelse og vrede utover Roar Brun Hansen. Mange mener den daglige lederen må ta sin hatt og gå. Det er hans feil. Altså, han har drevet en nedbygging av hele klubben helt fra siden 2007. Så dette her er kulminasjonen av det. Så det kjennes ikke noe sånn han er sensasjonelt eller noe sånt. Det er bare rett og slett sånn det er. Roald Brun Hansen, han må nok bare finne veien ut av Brann stadion. Han har ingenting der å gjøre. Jeg stoler ikke en meter på at styret klarer å evaluere dette helt tatt. Alle bør stille seg til disposisjon.
Trist. Synd. Trist og sint. Hvordan opplevde du dette her? Det var tristere enn før. Jeg hadde ikke trodd det, men sånn gikk det. Mats Zuccarello Aasen og New York. Det har vært en tung natt for bergenserne etter at Brann i går rykket ned etter å ha spilt uavgjort og tapt i kvalifiseringskampene mot Mjøndalen i kvaliken. Etter 28 sesonger på øverste nivå må de fra neste år spille i første divisjon. Ordfører i Bergen, Trude Drevland, omtaler dagen derpå som en tung og svart dag. Jeg er tung og deprimert. Det er vel ingen tvil om at det er for Bergen, eller for de i Bergen som er patrioter når det gjelder fotball, det er jo faktisk ikke alle, selv om det høres sånn ut, så er dette ikke bare en svart dag, men det er en del av en historie som vi i grunnen ikke ønsker å være del i. Men når det er sagt, så er det jo sånn at vi er jo deprimert bare en stund, og så er vi jo ved siden av laget vårt og står hos inntil vi raskt kommer opp igjen der vi hører hjemme, nemlig Tippeliga. Vi er veldig gode til å ta vare på spillerne og laget. Det er jo noe av det vi er best til, og vi har jo stilt opp mer enn noen gang som tilskuere i denne perioden hvor det var nedrykkstruet lag vi hadde foran oss. Med 15 og 17 000 på stadion, så er det jo ikke det som mangler, og det tror jeg laget vet. Og så er jeg jo veldig glad for at jeg i dag ikke sitter i styret i Brann, og kan bare sitte og lide og ha meninger om alt som må skje, i stedet for å være med og ta de bittre avgjørelser, hvis de blir tatt i det hele tatt. Spillerne på Mjøndalen, de festet med fansen til ut i de sene nattetimene. For første gang siden 1992 er laget tilbake på øverste nivå i norsk fotball, og det fikk hele Mjøndalen være med og feire sammen med vinnerlaget. Nei, dette er en ny opplevelse for oss. Det er utrolig gøy, selvfølgelig. Vi har jobbet ganske hardt for det her, hele klubben, så det er en god følelse nå. Det er gøy. Alenemoren Meilin har... God kveld og velkommen til sportsnyheteren. Mjøndalen festa ellevilt i natt, og i dag fortsatt galskapen for de tippeligaklare bruntrøyene i Amsterdam. I beste fall voksengløgg på Norges nye tippeligaspillere. Og selv om de ikke kan språket... Hva sa du at han sa? Ja, rådsak! Er det trivelig å være Mjøndalen-gutt i Amsterdam. For en gjeng som oss, tror jeg, å stå her nå i Amsterdam og vite at det har skjedd, det er jo helt, helt fantastisk bare. Nei. Altså, jeg har drukket dette her siden klokka 9 i dag morges. Hvordan er stemningen her i Bergen, tror du? Den er nok ikke like god som her. Fryktelig kjedelig for dem, og det, jeg har medfølelse for... Bare litt, men lite grann i hvert fall. For det er Mjøndalen som skal spille tippeliga. Vi ses i 2015. Ja, to av de vi så her, Christian Gauseth og Mats Hansen, har sitt eget TV-show på TV2 Sportskanalen. På TV2.no ser du kåringene av det beste fra høstens 2-1. Ja, som vi vet var det brann det gikk på bekostning av da Mjøndalingene rykket opp, og nå brenner det under føtteren på klubbledelsen. I dag startet oppvasken etter marerittsesongen, og den kan bli både lang og smertefull. Styrelederen hastet forbi prestekorpset. Har du en kjapp kommentar? Nei, jeg har ikke noen kommentar akkurat nå. Spørsmålet er om mannen bak han må gå av, som en følge av fiaskosesongen. Folk er fortvilet og skuffet. Folk føler at de som har ansvaret må også ta ansvaret. Uvanlig nok er det ikke først og fremst treneren. ABH, du må gå! ABH! Men den daglige lederen som får mest pes.
Det er hans feil. Altså, han har drevet en nedbygging av hele klubben helt fra siden 2007. Når det går fra gull til å rykke ned 7 år etterpå, så er det greit at de skyter litt på Roald. Ledelsen må skiftes ut. Etter returen fra Mjøndalen forsvant Brun Hansen rett til møtevirksomhet på Brannstadion. Fredag er det styremøte. TV 2 vet at brannsjefen vurderer å tre til side. Jeg må diskutere dette med mitt styre, hva som er rett å gjøre videre. Har du gjort en god nok jobb? Jeg har ikke lyst til å kommentere dette. Jeg har full forståelse med at det blir stilt spørsmål på alle disse tingene. Det viktigste for oss nå er at det vi velger å gjøre må være det som er riktig for sportsklubben Brann videre. Og Daniel Moishov er førstemann som forsvinner ut dørene på Brann stadion etter nedrykket. Det melder klubben selv i kveld. Makedoneren hadde opprinnelig kontrakt frem til neste sommer, men det er enighet om terminering av avtalen. Dagen min side, og for seg når de vel har åkt, så kan ikke jeg ha det ogjort på noe sett. Hvordan er motivasjonen for å ta Brann opp igjen til Tippeligaen? For meg så er den jo total. Og det er jo et konstaterende at vi rykker ned, og at det ikke henger på noen enskild situasjon så der, utan det er noe mer fundamentalt, og det må jo greppes tag i ordentlig. Og det ser jo jeg som en potensielt mulig og spennende prosess, men sen er det ikke i mine hender, for det som har hendt er jo alvorlig, naturligvis. Flere i Bergen krever... Vi må snabbis. Flere i Bergen krever din avgang. Hva svarer du til det? At jeg har full forståelse for det. Men det har aldri vært tema for det? Nei, det er ikke riktig min... Hva skal jeg si? Jeg funker ikke riktig så. Ja, da har vi fått med oss journalist og kommentator i Bergensavisen, Tormod Bergersen. Velkommen hit, Tormod. Her ser vi forsiden av Bergensavisen. God natt, Brann. Det gjenspeiler vel mye av stemningen blant pressen her i Bergen og folk generelt? Ja, altså, folk er utrolig skuffet og mener seriøst. Selv om vi bergenser er kjent for å bruke store ord, så er dette man kan ta rettmessig fra mordet skandale om det som har skjedd, synes jeg, og mange med meg. Det er rett og slett helt utrolig at en sånn klubb med de ressursene greier å rote det så til at de ender opp med første divisjonsspillet i 2015. Hva tenker du om det vi hørte Norling si her? Nei, altså det, hadde han sagt noe annet, ville jeg blitt veldig overrasket. Han går vel glipp av en feit sluttavtale hvis han hadde sagt at han slutter på dagen. Men jeg tror det er veien for Brann å gå. Men kontrasten mellom der Brann sto for et år siden og nå er jo veldig stor. For snart et år siden var det jo stor håp og optimisme i byen da Norling ble presentert. Og nå har det endt opp med en sesong full av fortvilelse og nedrykk. Hvordan havnet de i denne situasjonen? Det er mange årsaker. Du kan begynne med før Rikard Norling ble hentet, så lagde de styret et vedtak der de skulle hente en sportsjef. Så hentet man Rikard Norling, brukte mye penger på det og glemte helt det de egentlig ville etter at Rune Skarsfjord var ferdig i Brann. Så bruker man... Mini fra Trondheim, og Mini, denne klubben er full av historie. Hva betyr det for norsk toppfotball at Brann ikke er med i Tippeligaen? Ja, det er jo ikke sånn at norsk fotball blir ligaen så skrik, men det er jo synd, altså sånn publikumsmessig. Altså, alle de andre 15 lagene i Tippeligaen blir jo mest flere tusen tilskuere når Brann ikke kommer på besøk. Bare for å ta her oppe i Trondheim, så er det klart så vil en kamp mot Brann trekke 15 000 til 18 000, og når Mjøndalen kommer så snakker vi om 10 000 til 12 000, men for all del, det her er ikke Mjøndalens skyld, det er jo Brann i seg selv. Men det som er så spesielt med Brann er jo selvfølgelig et lag som alle ønsker å slå, men det som Tormod og Torstein jo har snakket om, og Norling, det som er, det er klart en Roald Brun Hansen, men en Norling har jo også hentet inn en Olav, og det jeg er så spent på er jo hvordan vi opplever en Norling, for det er jo det liksom som er spørsmålet nå, skal Brun Hansen og Norling gå, og så tror alle at dette blir så mye bedre, men det er to måter, eller to grunner, sånn som jeg ser det, til å sparke en trener. Det ene er hvis han er helt diktatorisk og ikke hører på andre i det hele tatt, bare kjører gjennom sine meninger når det ikke lykkes. Ellers er det en trener, sånn som vi oppfatter Norling, i hvert fall ut av de media, at han er en
jeg skal ikke si en liten dott, altså, men han virker så ullent. Det virker ikke at han har klart det. Skifting i formasjoner, det er masse skifting av spillere. Nå har de jo hatt en del skader, men det har vært så mye sånn frem og tilbake. Du vet liksom ikke helt hvor han vil henne. Og når han da i tillegg utad virker som at han heller ikke vet det, så kan man si at da kan det ikke være en mann å ha i sine rekker. Men det her må de vite. De spiller, altså, du har en Fakiri som selvfølgelig har vært assistenttrener da, men du har en Huseklepp, og så du har bøttevis av spillere og en Hansveit med erfaring som kan gå inn og si at nei, det her har vært for dårlig, eller jo, det her er på grunn av skader og alt det der. Men det er klart, når du har en Huseklepp og en Markus Pedersen som du nesten ikke legger merke til i to kamper mot Mjøndalen, så må du spørre deg om hvorfor skjer det her. Mange ting å ta tak i. Vi skal fortsette å snakke om Brann-supporterne som hadde reist til Mjøndalen for å støtte laget sitt i går, lot sin skuffelse og vrede utover Roar Brun Hansen. Mange mener den daglige lederen må ta sin hatt og gå. Det er Hansen. Bergersen. Vi skal vende blikket mot laget som skal opp til Tippeligaen. Mjøndalen feiret i natt at de er klare for den øverste divisjonen. Den lille klubben ønsker å hente forsterkninger før neste sesong, men alle i dagens tropp får være med i 2015. Full fest i Mjøndalen etter 3-0 mot Brann. Ny opplevelse for oss. Det er utrolig gøy, selvfølgelig. Vi har jobbet ganske hardt for det her, hele klubben, så det er en god følelse nå. Det er gøy. Nå har vi i hvert fall vist at vi kan slå Tippeligaen. Vi vant over Brann 4-1 sammenlagt og var klart bedre enn dem. Jeg tror vi har gode sjanser for å overleve. Og alle spillerne får være med til Tippeligaen. Mjøndalen kommer til å tilby samtlige Bossmann-spillere ny kontrakt. Så til de få dere som kanskje er litt usikre på fremtiden, ikke vær det. Den ligger i Mjøndalen. Og Mjøndalen-treneren lovet å klippe håret hvis det ble opprykk mot Brann i går. Mjøndalen vant som kjent 3-0 mot Brann i går kveld, og i dag måtte Hansen la lokkene falle foran et stort presseoppbud og flere Mjøndalen-fans. Nei, det er jo litt uvirkelig da, at en hårklipp skal vekke sånn oppmerksomhet, men det er hyggelig at alle kom. Det er en gledens dag for oss i Mjøndalen. Vi har det fantastisk med champagne og blir klippet snart. Altså, det er veldig ok. Dette har ikke vært fokuset mitt de siste dagene, men når det først skjer, så er dette bare gøy. Alle gutta blir med videre. Hvordan skal du kjempe mot Odd og Molde og Strømsgodset til neste år? Nei, det kan vi godt si i dag at det blir nesten umulig. Så vi liker å slå underfra, og så skal vi holde på litt i fred og ro her i Mjøndalen utover vinteren, og så skal vi se om vi kan overraske noen når serien begynner. Det har vært en eventyrlig reise denne sesongen. Hvordan kan du beskrive den? Ja, vi har vært gode de siste tre årene. Tredje året med kvalik, og i år så fikk vi tredjeplassen som ga oss to hjemmekamper i innledende kvalikrunder. Pluss nå Brann som ga oss enorm oppmerksomhet og inntekter. Så, og vi møtte et Brannlag som var litt shaky, og vi visste vi kunne ta dem. Og fikk den trua inn i guttene. Og vi beviste det gjennom en god bortekamp i Bergen, og fullførte bragden, får jeg si, i går, hvor vi viste oss som et egentlig bedre lag enn Brann. Så utrolig tilfredsstillende det, altså. Og en nyfrisert Mjøndalen-trener får gode nyheter fra frisørstolen. Sparebanken Øst dobler sitt sponsorbidrag til den ferske Tippeliga-klubben, i tillegg til en engangsbonus på 200 000 kroner. Diomande som skåret, løp opp på siden og skjøt til mål. Dette er nesten uvirkelig å oppleve i Mjøndalen. Det er fantastisk å kunne oppleve så mye folk. Og det er liten tvil om at det gledet både store og små. Vi slukket Brann. Var det Samuel Kapitsic som skåret? Det var heading i målet fra en corner. Det var fint mål. Og det andre målet, det var jo Diomande som skåret, løp opp på siden og skjøt til mål. Og det tredje målet var det Kapilsic igjen. Hele tribunen gikk jo helt bananas. Tror du Mjøndalen kommer til å bli et spennende tilskudd til Tippeligaen?
Det blir det helt sikkert, men de skal sikkert slite for å holde seg der, men det kan være morsomt det også. Tilbake hos frisøren er dråpene som blir servert av den edle sorten. For med saks og kam var det mer enn nok å henge fint. Lykkelige og slitne Mjøndalen-spillere har satt kursen mot Amsterdam. Der skal de feste og hvile. Litt senere i sendingen kommer en nyklippet trener for Eliteserielaget hit i studio. For det skal vi få dagens utenriks. Det var ikke mange som ville satt penger på det, men Mjøndalen knuste Brann i går kveld med 3-0. Og straks er mannen bak triumfen med oss i studio, nyklippet. Klar for Eliteserien. De gjorde det ingen trodde var mulig. Mjøndalens overlegne seier i går etterlot Brann-supportere i tårer. Bruntrøyene fra Buskerud er i Tippeligaen 2015. Trener Vegard Hansen lovte hårklipp ved opprykk. Da Mjøndalen reiste seg i går, måtte Hansen i dag la lokkene falle. Vegard Hansen, velkommen. Er du fornøyd med året? Ja, jeg er det. Godt å få det litt lettere. Ja, jeg hadde tenkt å klippe meg egentlig uansett. Det er sønnen min som satt ned foten. Han har vel ikke selt meg med kort år, så det var ordentlig å få gjort det. Hvor viktig var det for dere i går at ingen egentlig forventet at dere skulle vinne? Det var et greit utgangspunkt. Vi hadde lite å tape. Vi har hatt en god sesong, og vi har fått 3 ekstra kamper nå i kvalik-spillet. Og det har gitt oss masse oppmerksomhet og penger også. Vi hadde vært fornøyde uansett, men vi hadde veldig lyst til å rykke opp, og vi hadde et godt utgangspunkt fra kampen i Bergen, og vi viste oss bedre enn Brann i går, og vant egentlig. Ja, hvordan er psykologien i en sånn kamp? Jeg tror de var litt engstelige, de var nok livredde. Vi har vært i en posisjon før, i første divisjon, og ligger i bunnen, og det er en vond følelse. Så jeg tipper de hadde en god del angst med seg inn i kampen, mens vi hadde 2500 bak oss og kunne slippe oss løs. Kunne du det, eller hadde du nerver mens du så kampen? Ja, underveis så er du alltid nervøs under viktige kamper, så det hadde vi. Men vi var egentlig rolig i Mjøndalen stadion for første gang. Og det var en fantastisk kveld for oss uansett. Vi håpet det skulle bli en jevn kamp, og det ble det. Ja, en stund. Ja, og så var det 1-0 ved pause. Hva sa du til dem da? Da var det jevnt. Første gangen var tett. Og vi hadde en fantastisk mulighet. Så det var egentlig bare å fortsette. Vi hadde noen justeringer. Vi var ikke like gode på alt, men vi justerte noe. Og viste oss egentlig fra aller beste side i den viktigste kampen i sesongen. Og det var bra timing. Du har vært trener for Mjøndalen på det 9. året. Du har vært både trener og alt mulig mann. Hva betyr det at du har vært trener så lenge for laget, tror du? Kontinuitet er viktig i en fotballklubb. Vi har det både på ledelse og på trenerhold, og det tror jeg er viktig. Det er en mangelvare i norsk fotball. Vi har fått lov i mange år å jobbe med det vi har tro på. Da tror jeg hvis du jobber hardt nok og har kompetanse, og samtidig måtehold som vi opp, så det tror jeg tror vi tåler et nedrykk også. Men helt ærlig, ja, har dere noe i Eliteserien å gjøre, eller tror du dere rykker rett ned igjen? Helt ærlig nå, så har vi egentlig ikke det. Vi har 8000 mennesker i Mjøndalen, og er den desidert minste klubben i Tippeligaen, så jeg vil satt penger på nedrykk, ja. Tipper det, men du vet aldri med oss i Mjøndalen, plutselig så overrasker vi. Hva skal dere gjøre for å holde det? Kjøpe spillere? Vi har aldri kjøpt én spiller. Vi får bare Bosman-spillere som er gratis. Men må dere det nå? Vi vil satse på de vi har. Vi er utrolig fornøyde med den gruppa vi har. Vi har 20 gode fotballspillere. Vi kommer til å rekruttere 1 eller 2, kanskje 3 virkelig gode spillere. Og så skal vi trene litt mer, litt bedre, og så får vi se hvor gode vi blir. Som du sa, Mjøndalen er et lite sted, men med en lang og god fotballkultur. Hva har det betydd for deres lag?
Etter hvert nå så har det betydd mye når vi merket historien og kulturen de første årene i tredje år. Ja, det gjør det faktisk. Vi tenker å lage noe nytt. Jeg synes brunt er ok. Brune eller annen farge? Selvfølgelig brunt. Vi kan ikke gjøre noe forandring på det. Ja, så må jeg få spørre, skal du la håret vokse igjen? Det har jeg ikke bestemt for. Jeg tviler på det. Jeg er fornøyd sånn det er nå. Takk skal du ha, Vegard Hansen. Og Karl-Marie, vi skal se at også spillerne var opptatt av håret til treneren. Ja, de hadde klare formeninger om hvordan frisyren burde være, så jeg er ikke helt sikker på at de er så veldig fornøyde med den nye sveisen som trener nå har fått. Men det var i hvert fall en munter gjeng som dro til Amsterdam for å feire opprykket i dag. Det er mye i Mjøndalen nå. De måtte se trenerens hårklipp på direkten på Gardermoen i dag. Det har vært en avstemning på Facebook her, og det var vel en klassisk munkesveis som fikk flest stemmer. Så hvis han havner med noe annet enn det, så er vi kjempeskuffa. Det var en sliten, men lykkelig gjeng Mjøndalen-spill. Vi har gjort en såpass fin jobb for klubben at vi skal spørre om de kan sponse en middag eller to i Amsterdam. Det synes vi du bør by på. Selv ikke innsjekkingsautomaten skjønte hvem den hadde med å gjøre. Valgte du første divisjon når du kjøpte billettene? Ja. Faen, det er feil, vet du. Men det var noen kommende rivaler fra Drammen som så hvem som kom. De rykket til Tiblingen, så de drikker vann. Skål. Oppbruksvann. Nydelig. Klokka 12.55 gikk flyet, og advarselen fra i går var kanskje på sin plass. Så allerede nå bare advare dere som skal flyet 12.55 til Amsterdam. Det kan bli noe støy. Beklager på forhånd. Ja, Mjøndalen jubler. I Bergen er ikke tårene langt unna hos mange supportere. Bergenserne stiller et ultimatum. Ja, noen burde vel gjerne stille plassene sine til disposisjon. Få vekk det gamle styret, på med nye gutter. Helst skal klubben ha svaret klare før de har landet i Bergen. At folk er skuffet og fortvilet nå har vi full forståelse for. Styret Ser Norling får velge selv om han forplikter seg til en ny sesong. At jeg er redo å ta det ansvar og det hårde arbeidet som det skulle innebære at vi tar steget opp igjen. Kritikerne retter fingeren mot mannen som har styrt laget i 8 år og krever at han går. Jeg har full forståelse for det, og så får vi ta den oppsummeringen sammen med styret. De er vane med å spille i Eliteserien. Spørsmålet er både hvem som vil og hvem som får bli. Jeg har kontrakt med Brann neste år, og jeg blir i klubben. Du stikker ikke når du... Sav Statoil, vi støtter morgendagens helter. 4G-dekning fra Netcom. 180.no, nummeropplysningen på nett og smartmobil. Og Live Oddsen, et spill fra Norsk Tipping. Hva dere har gjort? Nei, det er fantastisk. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Vi hadde troen på det allerede fra start av. Vi visste godt, vi var et bra lag. Og Brann, det var noen der godt kunne slås. Efter den første kamp 1-1, så fikk vi enda mer tro på det, og så er det helt fantastisk. Vi vinner 3-0 i dag. Fantastisk. Men er det noe som dere står her og faktisk opplever det, hvis dere ser på disse scenene? Er det noe dere sier dere hadde troen, men kan ikke være helt sikker på at det skal gå? Hvordan er det å oppleve det? Nei, selvfølgelig ikke. Altså, sånn er fodbold. Men så lenge vi hadde en god plan fra start af, hvordan vi skulle slå Brann, og vi følte den godt, og ja, så er det da pisse dejligt, at vi vinder til sidst. Kæft, hvor er det dejligt. Så det er det, vi har kæmpet for hele sæsonen. Vi har håbet at komme op i Tippeligaen, og så at vi skal gøre det på sidste dag. Det er så dejligt. Ønsker dere en god feiring i kveld. Gratulerer med opprykk. Vi skal ta og høre selvfølgelig også nærmere med Brannleiren og de ytterligere reaksjonene fra Mjøndalen. Skårer på
Mjøndalen stadion. Hva måtte de med det? Vi ses! I'm so happy because Brann is a very good team and then I scored both games. That's very good for me and then for the team. It's very good. You've been in Tippeligaen before with Sandefjord and now with this little club from Mjøndalen. How will that be? Yeah, but I think when I come to Sandefjord, Sandefjord was in Tippeligaen. And then now I bring Mjøndalen to Tippeligaen, it's not the same. I feel very, I'm so happy for us. I'm so happy. Yeah. Small stadium, not as much people, but a tremendous atmosphere. Yes, but I think now they're going to come to watch the game because they see we do well this year. And then I think next year they're going to come to see the game. And you with two fine goals. Yeah, that's very good because before the game, I think too much. I want to score. And then God gave me the goal. I'm so happy. I just say thank you to God. Congratulations. Yeah, thank you. Mjøndalen-kaptein Mats-André Hansen. En drøm? Ja. Virkelighet? Ja, det er ikke så mange år siden jeg kom hit i tredje divisjon. Og nå er vi faktisk i Tippeligaen. Vi var kry over at når vi rykket opp i andre, så var vi på tekst-TV. Det var det store, og nå er vi helt der oppe. Nå skal du bort til TV. Nå er det levende bilder og fyrverkeri også. Hvilken reise har dette her vært? Det er litt sånn klisjé, men det er noe man bare drømmer om. Og jeg kom som vrakgods, avdanket i tredje divisjon, og har vært med hele veien her med Mjøndalen. Det er jo, jeg tror ikke det er mange for rundt å ha en sånn reise. Og du har jo vært fremst i rekken av de Mjøndalen-spillerne som har pirket litt og ertet de Brann-spillere litt. Ja, litt. Har terget dem bitte litt. Jeg har jo sagt at det er de har vært favoritter. Det mente jeg fortsatt. Skal ikke stå og hovere nå. Det er jeg føler med Brann, for all del. Vi er veldig glad for vårt opprykk, og Brann kommer helt sikkert tilbake. Norsk toppfotball trenger dem, men i dag holdt jeg med oss. Hva får Tippeligaen med Mjøndalen? Hva sa du nå? Hva får Tippeligaen med Mjøndalen? Får lag om kameratskap. Vi får et lag som jobber sammen. Blir nok mye av det samme som her. Det er en gjeng som ikke kommer til å tjene dritfett, tror jeg. Vi kommer til å spille for det, det er gøy. Så får vi se hvordan det går resultatmessig, men nå, det her er en drøm uansett. De gamle gode fotballverdiene også har slått penger, rett og slett. Ja, det holdt i hvert fall i dag. Men vi har ikke noe, vi har ikke noe kamera. Freddy, jeg er nesten litt sånn målløs, ja, men vi ser jo mye dette betyr for Mjøndalen, og vi kan vel si at over to kamper så var dette fortjent. Ja, det er vel fullt fortjent, og de var gode her i dag, og de vant på sine egne premisser. De var gode på dødball, de var sterke, de løp mer enn Brann, og ikke noe å si på at de vant. Og du ser jo følelsen da, som her borte, og de som er på den andre siden her borte med Brann-supporterne, som vel ikke er så happy med situasjonen sånn der nå, det forstår man. Ja, det ble jo kastet inn både DNA og damer her. Du får ha forståelse for det. Nei, det skal man jo ikke gjøre. Jeg skal ikke bryte av kampen og gjøre sånne ting. Det er helt unødvendig. Men at de ikke er fornøyd, det har de all mulig grunn til. For det der, både spillerne og laget har levert, trener og klubb i denne sesongen her. Det har vært langt under pari, og de har ikke klart å snu en dårlig trend. Og da fortjener de ikke annet enn å rykke ned. Og de som rykker opp, skal vi høre litt mer fra nå, fra Mjøndalen. Stoppepar til Mjøndalen, altså Sundli og Bernstein, altså fantastiske to kamper av et stoppepar, altså plukket fra hverandre tippeligaspillere, Markus Pedersen, rett og slett. Nei, det er helt sykt moro, det blir ikke noe mye bedre enn der. Mest følelsesmessig karusellen har vært med hele mitt liv, fra Bærum, vinne helt på slutten her, og så bedre og bedre utover kvalifiseringen, og så ende opp med det her og knuse Brann 3-0 på hjemmebane. Det er helt sykt. Rhett Burstyn, you wasn't supposed to play, huh? Arneberg should play, and he was injured in the warm-up in Bergen. And here we are, playing like a god. Yeah, you know, I was pretty shocked to have the opportunity, but regardless of who played, we all gave our heart out, and we played every minute and worked our ass off all the way from Bergen and the games before, and, you know, today we really pushed it to the next level, and the guys deserved it. Yeah. Great. Yeah, your ass is really off. Yeah, everything. Yeah, you have played it off. My head's off. I got my head is ringing right now. You fortjent å rykke opp.
selv mot det brandlaget her sånn, det er, vi viser en helt sinnssyk lagmoral over 2 ganger 90 minutter der, og det er, nei, jeg er imponert over den harde jobben som blir lagt ned av Mjøndalen her. Det er så ærlig, det er moralen som er i laget vårt, det er helt sinnssyk. Ja, og du er jo en av de som har prøvd deg litt oppe før, en av de som har vært litt grann og holdt på litt grann i tippeliga-klubber, og så nå kommer eventyret. Nå kommer Mjøndalen til tippeligaen, det blir så moro. Så det her er en utladning, så jeg, hvor det her ender, det vet jeg ikke, altså, men det her er en sinnssyk god følelse. Det er fortsatt rom for et lite budsjett for små klubber, mer store hjerte. Vi har gode spillere, det er alt vi trenger. Da slår vi Brann, da slår vi, kan vi slå hvem som helst. Kan slå hvem som helst, sier de. Tror du det, Freddy? Hvordan vil det gå med dem i 2015? Nei, i dag så oppleves det sikkert sånn, nå føler de seg som de går på vannet, ikke sant? Og det skal de få lov til å føle på den følelsen akkurat nå, for det har de vel fortjent. Så det var jo ikke Brann den store målstokken, hverken i Bergen eller i dag, men de skal all honnør med Mjøndalen for det de har klart å prestere, og det er vel fortjent at de spiller Tippeliga 2015. Men hvordan tror du den neste sesongen blir for dem da? Det blir jo en tøff sesong som blir for alle nyopprykka lag, men det har vist seg siste årene at de nyopprykka lagene klarer seg veldig godt, og det er ikke noen grunn til at ikke Mjøndalen også skal det. De har et veldig godt fundament, de jobber knallhardt og har gode spillere, som vi så i dag. Kapicic, Diomande, kanskje spesielt de to som blir attraksjoner i tippeligaen, som har kvaliteter som alle tippeligaklubber skulle ønske de hadde i laget sitt. Og kontrasten er stor til Brann, som da har tatt en tur ned. Vi skal høre hva Rikard Norling sier. Det er en stor gjeng rundt det her, Rikard Norling, inne i pressesonen, som lurer på hva gikk galt med Brann, ikke bare denne sesongen, men også i denne 0-3-kampen mot Mjøndalen. Har du noen forklaring? Ja, i dag så er jeg jo, som du sikkert forstår, ganske tom og enormt besviken og ledsen og så. Så det påverker vel kanskje min förmåga at analysere klokt. Kampen i dag er ändå at vi ikke lykkes. Vi försöker att spela ut ett högt pressande lag. Lyckas inte riktigt med det. Det var vår ambition. Vi har trots allt några öppningar som vi får där vi inte får den utdelning som vi hade behövt kanske. Så det är min enkla analys här direkt efter. Vad gäller hela säsongen så må jag ju också naturligtvis ta ett halvt steg tillbaka och på något sätt tillåta mig själv att inte gå in i för djupa analyser så här direkt när man är så besviken. Jag skönjer att det stora skuffelsen, för målen var ju stora. Man trodde att man hade manskap som kunde kämpa om medaljer. Man tog guld i sin mun och så ändrade alltså ned för första gången sedan 1985. Det var være en vanvittig skuffelse. Ja. Ja, du setter ord på det ganske bra. Ja, ja. Og hva gjør man videre da? Hva tenker Rikard Norling da om veien videre? Ja, det er samme der. Det er oerhørt. Det er så tidlig å prate om det annet enn at jeg er det letteste man kan tykke at ansvar og så bare forsvinne på første beste. Men jag känner att jag är trots allt redo att stå för det jag har gjort. Och om det är så att klubben som helhet tycker att det är lämpligt att jag fortsätter så är jag redo att ta det ansvaret. Men du ställer inte din plats till disposition. Du sticker inte av gårde, men du är heller inte säker på om vad Brann vill ta dig med vidare. Nej, naturligtvis är det ju så. Det må jag räkna med. Det vi hører her, Freddy, hvordan tolker du det? Han sier ikke at han gir seg, men han sier også at han sier heller ikke «Jeg skal fortsette, jeg skal få dem opp igjen». Han stiller altså, han sier at det er greit hvis klubben vil det. Ja, det hører jo ordene til en slagen mann i det intervjuet der, og han, skal jeg si, han tar jo for så vidt ansvar for den dårlige prestasjonen, men som han sier selv, han er ikke helt klar til å bare ta sin hatt og gå, og det kan man jo forstå hvis man har litt grann ære opp i dette, så har man lyst til å rette opp i sin egen feil, men det han har gjort i år, det holder jo overhovedet ikke mål, så det er mennesker i denne klubben som trenger å ta et stort grep akkurat nå. Men det er mange også som kommer med stikk til Roald Brun Hansen, det er kanskje også en mann som burde vurdere sin stilling?
Ja, han er jo den øverste ansvarlige for dette, og da er det naturlig at når det har vært en så stor fiasko som i år, så må rett og slett Roald Brød Hansen, han må rett og slett ta det ansvaret som han ligger på hans skuldre. Og vi har han faktisk med direkte nå ved Freddy, så vi får høre hva han sier. Roald Brød Hansen, du er da den sportslederen i Brann. Vi har akkurat hørt Rikard Norling si at han kommer ikke til å stikke av fra dette her, han fortsetter her hvis klubben vil ha med videre. Hva tenker du rundt det akkurat nå? Nei, altså akkurat i kveld er vi ekstremt skuffet alle sammen og følelsesmessig litt i ubalanse. Det eneste fornuftige for oss er å behandle og pleie skuffelsen nå, og så får vi heller prøve mer svare fornuftig på de spørsmålene etter hvert som vi får oppsummert og evaluert og gått grunnig inn på hvorfor dette som har skjedd, har skjedd. Har du noen forklaring? Klarer du å sette ord på noe av det som da gikk galt og som endte da med 0-3 her? Nei, altså jeg klarer ikke å... Forberedelsene virket gode, vi virket godt forberedt på Mjøndal og det Mjøndal har vært god på forrige gang. Og hadde i utgangspunktet en god plan for hvordan vi skulle møte kampen, men klarte jo rett og slett ikke å gjennomføre det. Hvorfor er det umulig for meg å svare på noe? Det er ekstremt skuffende for alle som har vært involvert at vi ikke lykkes med det vi ønsket her i dag. Men skal Brann nå fortsette kjøre nærmest et tippeliga-budsjett i første divisjon og så gjøre det oppholdet så kort som mulig? Ja, altså, jeg tror nok alle i Bergen er innstilt på og opptatt av at Brann skal komme tilbake igjen i toppfotball. Og så får vi bruke de nærmeste dagene på oppsummering. Vi har konsentrert oss om å spille disse fotballkampene og ha fokus på de. Nå er situasjonen avklart, og vi er beklageligvis og dessverre rykket ned. Og så får vi ta stilling til hvordan vi skal løse det. Men det blir mye møtevirksomhet og diskusjoner de kommende dagene. Hva tenker du rundt din egen stilling da? Altså trenere vurderer sin stilling etter dette her, styrer vurderer sin, altså sportslig leder vurderer vel også. Hva skal jeg gjøre etter denne nedturen? Ja, altså jeg tror akkurat i kveld ikke kveld for å mene noe som helst om sånne ting. Vi må gjennom en meget grundig evaluering av den situasjonen vi har vært. Den sesongen vi har vært igjennom, og så får vi ta stilling til hva som er best for klubben når vi har gjort den evalueringen. Og vi ser her alle som er glad i Brann og som gråter. Og jeg er fortvilet på deres vegne. Vi er lei oss, vi alle sammen, men det å skuffe supporterne er veldig tungt for oss. Og jeg er veldig fortvilet på deres vegne. Da skal vi høre litt om hva supporterne har å si, for spillerne sitter fortsatt i garderoben og depper, og supporterne gjør det altså ute på tribunen. Ja, det er alt for dårlig. Det spiller ikke sånn som de skal. Det fortjener å rykke ned etter her. Jeg er skuffet over alle bergensere. Dette har absolutt ingenting med fotball å gjøre. Det er skammelig at de kan stå oss og hive ting og drit ut på banen. Velfortjent, Erik. Totalt oppskraping fra styret til topp fra Roald Brød Hansen. Trenere, men ingen stor... Jeg stoler ikke en meter på at styret klarer å evaluere dette helt tatt. Alle bør stille seg til disposisjon. For å håpe de unge, talentfulle lokale blir med fremover. Og sørge for at vi ser tippeligaen ganske snart igjen. Hvis Roald Brød Hansen drar ifra Brann i morgen, kommer seg langt vekk. Kanskje opp til tribunen sammen med oss, for jeg vet at han holder med Brann. Men hvis han gjør det, altså daglig leder i Brann, så tror jeg faktisk at dette var det vi trengte. Er det hans? Det er hans feil. Det er ikke så god stemning, og det er forståelig også, Freddy. Men Mjøndalen, som vi står blant nå, her er det veldig god stemning. Spotter Vegard Hansen der borte. Ja, vi synes vi tar en prat med han. Suksess-treneren, kom her da. Vegard Hansen, hei. Hei. Gratulerer. Jo, takk. Det gikk bra, jo. Ja, det gikk jo bra. Det gikk som du hadde håpet på. Kan du forklare hvordan du har det nå? Vi har spilt en god kamp og rykket opp til tippeligaen, men en eller annen grunn så er jeg ikke ekstatisk. Jeg vet ikke helt. Jeg er litt sånn sliten og tom. Jeg synes vi... Det ble litt utover andre gang, så ble vi så overleggende. Bare ventet på at den skulle blåse seg. Jeg synes vi spilte en veldig god kamp. Jeg synes vi var overleggende til første, men i andre gang synes jeg vi kontrollerer Brann fullstendig. Og det kunne egentlig vært mer, så... Jeg må si jeg er imponert av guttene som løper så mye over to kamper mot en god motstander og vinner fullt fortjent over to kamper, synes jeg da. Så det er et dristmett å si at det var fortjent at vi rykket opp.
Det syns Freddy òg. Han er ekspert, så da kan vi si at, at det er riktig sånn. Det er det bra, til og med. Ja, hele men det virker som det nesten ikke, det nesten ikke har gått helt opp for deg, sånn som du snakker nå. Jo, det er ikke, vi har ikke vunnet Champions League. Vi har rykket opp til Tippeligaen, og det er stort for en liten klubb. Jeg vet ikke når en så liten klubb gjorde det sist, så vi er veldig glad, men jeg gidder ikke å fly rundt her hoi hvis jeg ikke føler for det. Jeg er glad, men det er en stor jobb som venter oss. Den pulla vi kommer i, jeg tror jeg er ganske tøff. Ja, hvordan ser du for deg at det neste året blir nå? Det blir jo, altså økonomisk sett så er dette noe vi drømte om for å få litt mer å rutte med, for det gir mer penger å spille Tippeligaen enn en første divisjon. Sportslig så vet vi at dette blir knalltøft. Men vi har lyst til å prøve oss nå da. Nå er vi der og får prøve å jobbe godt i vinter og være nøye med logistikk rundt nye spillere og signere det vi har bruk for og bra nok kvalitet. Så håper vi kan ta noen poeng i Tippeligaen nå, men det er litt sånn 9 år har vi brukt på det her, og det blir litt ydmyk av å tenke på det. Men særlig spillerne, at den innsatsen de legger ned og den opplevelsen vi gir nå, hele klubben og hele stedet egentlig, og hva som venter oss nå. Så, men det er jo litt sånn inn mot Tippeligaen, det er å tenke på det, så er det litt skummelt også. Kan du forklare, spillerne sier de har lagt mye innsats, men det skal nevnes at det har du også gjort. Det har vært mange sene kvelder, dere har hatt en langsiktig plan. Hvordan er det å liksom stå her nå, og at det målet er nådd? Det er en god følelse selvfølgelig. Vi har jobbet hardt i mange år. Nå har ikke jeg noe særlig annet å gjøre enn å drive med fotball i Mjøndalen, så det er verdt, og det er en lidenskap som også er, som jeg er så heldig å ha som jobb. Så vi er veldig glad. Kenneth og jeg har startet der, og vi har fått med utrolig mange flinke folk på veien. Og vi har blitt bedre for hvert år. Vi har bygd klubben for hvert år og økt budsjettet for hvert år. Og nå tar vi et skikkelig jafs, og så kan det godt hende vi rykker ned i 2015. Men da er vi allikevel bra med penger på bok. Og jeg tror vi kan være et topp første divisjon og innom Tippeligaen innimellom. Det har vi sagt at det er mulig for en liten klubb. Vi skal også høre fra Mjøndalen-supporterne. Der tipper jeg det er ganske så god stemning. Nå tok jeg med guttene med i dag, for jeg var sikker på at nå skjer det akkurat det jeg opplevde når jeg var i alderen til disse gutta her. Nå er vi der igjen. Nå er det bare å se fram til neste år. Vet hva Mjøndalen er god for. Det føles veldig bra. Det er bra at du kommer opp i Tippeligaen. Det er helt uvirkelig. Deilig! Det er helt toppers. Tipp topp. Satt litt ord på det da, du spiller Tippeliga for Mjøndalen sin. Vi skjønner at det er god stemning her. Ja, her står vi jo midt oppe i all gullkonfettien. Det er jo utvilsomt. Ole Kristian Stoltenberg, vår kommentator på skiskytting blant annet. Han har vært så nervøs hele uken. Jeg sa det, jeg må høre. Du var jo veldig nervøs, du trodde ikke det kom til å gå? Nei, jeg er fortsatt sånn at jeg lurer på om det faktisk har gått, men det tror jeg det har. Så dette er jeg utrolig stolt og fornøyd med, altså. Jeg var her når vi rykket ned for 22 år siden, så var det greit å være her når vi rykket opp også. I debatten i dag tidligere på Nyhetskanalen, så sa du at du hoppet på 4-0 rett før pause, men 3-0 til slutt, det var vel greit det også? Vi kjøper den, altså. Men jeg var ikke så veldig trygg før det begynte å nærme seg noen 80, for det snur fort i fotball, men... Ja, du er den. Det gikk bra, så jeg er veldig glad og fornøyd. Hva er det Mjøndalen kommer til å tilføre Tippeligaen, tror du? Bortsett fra den som noen omtaler som de styggeste draktene, så er jo... Jeg synes det er det fineste, og jeg kommer til å gå i den til avspark neste år, men det som står oppå der, lagånd, innsats, kameratskap, 10% av budsjettet, 100% innsats i forhold til Brann, noe der, om vi rykker ned, så tåler vi det, men de setter farge på dette her. Gratulerer. Hjertelig. Gratulerer. Nå skal vi... Du kan få mer reaksjoner på TV2.no, selvfølgelig også i 21.25. Sportsnyttene på TV2 om bare noen få minutter. Vi takker for oss her fra Mjøndalen stadion i kveld. Nå sprekker jeg skjørt deg. Kom nå da!
Fotballen presenteres av Statoil. Vi støtter morgendagen selv. Vegard Hansen sier i garderoben noen få minutter før avspark. Det er det siste 90 minutter nå. I morgen reiser vi til Amsterdam. Siste 90 minutter. Dere har vært fantastiske hele år. Dere kan snakke på vegne av Kenneth og alle. Det har vært en fantastisk sesong. 90 minutter. Det vi trenger etter er samme innsatsen, samme trøkket og samme fokuset. Følg med hele tiden, vær på. Ikke slurve. Vi vet det like god som dem. Slurver vi, så kommer de. Vi starter som vi skal nå med Rex, Roald, Didi og Roald. Og så begynner vi å knakke til dem en eneste gang. Første duel, første situasjon. Stå etter. Skulle dere vitser og dytte opp noe mer av dem. Vi er klare. Dette her, gutter, er opp til å slå oss. Tilfelligheter, marginer. Kommer til å bli avgjørende. Vi drar meg her 19 minutter. Sørg for å bytte det i vår favør. Det er det vi bestemmer. Siste 19 minutter. Kom an, Alves! Ja, Drillo. Var det slik som du fikk landslaget til å slå de store jettene i verden også? Var det ja. Den pep-talken som ga oss VM i USA og Frankrike? Det er mange måter å gjøre det der på, og trener jeg ikke like. Men jeg er helt sikker på at Vegard er flink til akkurat de tingene der. En kamp igjen altså i den norske fotballsesongen på klubbnivå. Skiskytterne har skutt sine første. Vi skal over til hjemlig fotball. Brann klarte ikke å vinne den første av to kvalifiseringskamper mot Mjøndalen i kveld. Og nå tror treneren til Mjøndalen at sjansen er størst for at Mjøndalen rykker opp og Brann rykker ned fra Eliteserien. Er beste ned! Hei, Mjøndalen! Første feiring er i gang. Mjøndalen kan reise fornøyde hjem. Etter uavgjort borte mot Brann. Helt maksimalt for oss. Vi kunne faktisk ha skåret et mål til. Men det er greit. 1-1 blir kjempekamp i Mjøndalen til onsdag. Ja, er du spent på det som kommer på onsdag? Ja, jeg er jo det. Men det kan slå begge veier, for å være helt ærlig. Men nå har vi en kjempemulighet. Og kjempesjansen ble servert av Branns Amin Asker, som assisterte Mjøndalens Diomande i første omgang. Nei, klart. Det er jo helt jævlig. Det er, sånn, det er egentlig ingen situasjon. Føler du skyld for resultatet? I hvert fall for det første målet. I andre omgang redder Kasper Skånes 1-1 og uavgjort for et presset Brann. Onsdag barker lager sammen til en siste duell, og nå er bergenserne virkelig nede for telling. Hvordan vil du vurdere sjansen til å gå seirende ut av dobbeltduellen? Ja, kanskje bittelitt mer enn 50% nå. Vi får med oss et godt resultat hjem. 1-1 på bortebane er vanligvis sett på som et veldig godt resultat. Jeg tror Brann blir ploget, rett og slett. Som skjer på Hardanger, Vida. Odd-treneren har... Det betyr at du vet aldri hvor du har Brann. Så spiller de opp på sitt beste, så klarer de dette her. Men knalltøffe duelspillet. Spille direkte når vi må. Spille ordentlig Mjøndalsfotball når vi kan. Uansett, løp, spurt, klapp til, gutter! Det er første sekunda. Kom on! Kom on! Vegard Hansen er inne i Mjøndalen garderoben. Han har ledet laget siden 2006. Jeg skal huske at Mjøndalen ikke har vært i toppdivisjon på 22 år. Og i 1999 så var de i tredje divisjon. Nå kommer de altså ut på Brann stadion, klare til og spille bergensere ned i en divisjon. Supporterne i ene svingen her, Drillo, som kaller seg lagets 12. mann. Der står det et stort banner. This is war. Dette er krig. Er det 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 blir? Ja, det er en vanlig fotballkamp. Den kommer ikke til å se så veldig annerledes ut. Det som gjør den veldig annerledes, det er betydningen av tap kontra seier. Riktig nok så er det to kamper, men Brann trenger et godt utgangspunkt før de drar til Mjøndalen. Ja, hva er et godt utgangspunkt? Jeg har hørt mange har blitt spurt om det, og de er veldig unnvikende i svaret. For jeg skal svare veldig enkelt. 2-0 eller bedre er bra for Brann. Dårligere enn 2-0, da blir det like nervepirrende i Mjøndalen til onsdag.
for ikke å snakke om hvis Mjøndalen skulle ta poeng. Se her, kommer en av brandheltene, en av tre gullgutter da, fra 2007-sesongen som starter på benken. Vært assistenttrener i dag, eller denne sesongen også. Hassan El Fakiri da inne på sin siste kamp på Brannstadion. 37-åringen skal jo bli... Se på de gledesene fra Mjøndalen! 2-0 til Brannstadion i Bergen. Det klart for den første av to kvalifiseringskamper om retten til å spille i Tippeligaen neste sesong. En plass er ledig. Det Haradas tilbake fra skade, og han som har vært kaptein en del av denne sesongen, Erlend Hanstveit. Nå det Erik Huseklepp som er det. Han har jo stor suksess med Huseklepp og Orlov på topp i skjebnekampen mot Haugesund. Får vi se da hvordan de klarer seg mot Diomande, en av Mjøndalens beste spiller. Og så er det nystemte. Tar en bergenserne i kveld da, og de må spille uten et par spillere de gjerne skulle hatt der. Piotr Lesiewski, første målvakten, skadet på trening, er ute. Jonas Grønner, forsvarsspilleren, er skadet og ute, og Kristoffer Barmen er enda ikke fullt restituert etter fallet i Haugesund sist. Så unge Øvretveit kommer inn i målet, og så kommer da to rutinerte tilbake fra karantene da, Birkel Sveinarsson i forsvaret og Markus Pedersen i angrepsrekka. Brage Sandmoen da skal dømme denne kampen. Brann mot et Mjøndalag da som har 10 av de 10 som slo Bærum i den andre kvalifiseringskampen. De slo Fredrikstad i den første. Dramatiske Mjøndalen med 4 enheter ekstraomganger. Og det er jo da Christian Gauseth da, kommer til å bli savnet på topp der, sammen med toppskårer Kapitsic. Mats-André Hansen kommer inn for han, får kapteinspinnet her også. Så vi Markus Pedersen har hentet inn som en frelser. Men så langt er vel den eneste frelseren fra Hamar, Ståle Solbakken, som det heter i HamKam i sin tid. Markus Pedersen har ikke vært det så langt, kan bli det nå. Jeg kan skåre en viktige mål her, så kan bli det, men har vel ikke slått helt til. Han jo en spiller som helst skal skåre mål for å være god. Karantene da, i likhet med Sverre.